Så det var nu det till nu då. Men det kan ju kanske vara intressant att få visa det där på mobilen sin. Så hvis du går tillbaka till designvisningar så kan du trycka på live test där. Då får du upp ett vindu här som förhandsvisar appen. Så står det enter your code here. Och det du kan göra då det är att laste ner den appen som du må ha på mobilen för att kunna synkronisera det med Thunkable här. Och hvis du har en Android-mobil så går du på Get it on Google Play och så söker vi efter Thunkable. Thunkable Live. Och den ska då se sån ut som det här. Så tryck på den. Och det, jag måste byta nätlösare så mye blir fel här. Hvis den da trykker på installere, så må jeg jo logge på som Google bruker. Og her ser du på min at det står installert. Men det kommer alltid nye versjoner, så det kan være lurt å bytte til den nye versjonen. Så hvis du ikke har det installert, så trykker du på installert der, og så vil det ta noen minutter før det blir installert på mobilen. Det vil være tilsvarende for App Store. Det gratis der også. Og da får du en app på mobilen som du kan bruke til å få vist det programmet på din mobil. Og det skal jeg vise litt etterpå her. Men det går an å prøve den ut. Også her så det ser liksom vises. Du kan også trykke på den der, Preview as Responsive Web App. Og da prøver den å vise det som det ville vært hvis du hadde lastet den opp som en nettside. Men det er noe du egentlig bare kan gjøre hvis du er probruker. Så hvis du har noe som du har laget som er veldig bra, som du vil ut på nettet, så må du bare si fra til meg. For den vanligvis lager den mobilversjonen av siden. Det här vill kunna visas på en mobil. Med den nätadressen du får. Det tar vanligtvis lite tid. Men hvis du får lasta ner appen från App Store eller Google Play så kan du då visa programmet på mobilen din. Jag ska visa hur man gör det om ett litet ögonblick här på nästa video.